Fotball får mye oppmerksomhet, men i helgen har det blitt arrangert et VM her hjemme. Et stort og gispende publikum fikk se halsbrekkende stunt i Frognerbadet. Og vi oppfordrer ingen til å prøve seg på dette. Hvis du lander feil, så kan du slå deg veldig, veldig, altså. Det er som å treffe asfalten hvis du hopper fra tieren. Her dødser en fra 10 meter, men hva er din rekord? Nei, jeg har gått litt høyere. Jeg har vært oppe på 24, faktisk. Ja. 24 meter, hvor hardt slo du deg da? Nei, det er smalt, det. Hvordan føles det å være verdensmester? Tja, jeg vet ikke hvordan jeg skal beskrive det, egentlig. Det var en morsom, fin dag. Det er det jeg kan si. Egentlig har jeg ikke vært på 10-meteren på 3 år. Ja, hver sin smak.